boka som du har begått, Monica Isakstuen, som heter Mine venner. Hvis det basert, nå har jeg lest den boka, det handler om en 40-årsdag der alle dukker opp av venninna. Har du noen venninna igjen, eller venner igjen etter at du har skrevet den boka her? De sier, ja, det virker sånn. De sier sånn, i hvert fall. Vennene mine er solide. Mm. Ja. Men du må jo ta det fra en, det er jo diktning selvsagt, men det er observasjon også, og hvordan... Ja, jeg har ikke perlet meg noen kuppellampe etter bestevenninna mi, det har jeg ikke. Men det er klart, jeg må ta utgangspunkt i en eller annen følelse, en eller annen erfaring. Og så er vel greia at jeg må blåse det veldig opp for at det skal bli spennende og interessant. Så det jeg prøver her er jo å vise baksider ved vennskapet da. Ja, for det settingen er liksom en 40-årsdag, hun som fyller 40 kommer hjem, og der plutselig, der er hvor mange er det som er der? Jeg tror det er 22 som jeg har telt, men det, med det ubehaget i kroppen, da, at hun har et sånn ferskt brudd bak seg, hvis det går an å slå opp med en venn, det er jo det boka stiller spørsmål ved egentlig, om det er mulig å lage et sånt rent brudd. Så denne voldsfantasien eller utøvelsen som vi hører i begynnelsen her, det er jo liksom den følelsen hun har i kroppen når hun kommer hjem til seg selv, og plutselig så dukker alle venner hun har hatt opp igjennom opp, og så skal hun... Kanskje hun har vært den som har strukket seg litt i møte med den, og så føler at hun ikke helt har noen sånn fast kjerne da. Nettopp har blitt avkledd av bestevenninna si, og så står alle disse menneskene her. Hvem skal du være da? Det er mange komiske, og også såre, og litt sånn svarte, og litt harde, og litt sånn abrupte situasjoner i den teksten, som er veldig en gave egentlig, til Kjersti Haugen, som nå skal dramatisere den og regissere den for oss. Med fire skuespillere, det er mange karakterer. Hva var det som gjorde at du var superbegeistret når du las denne boka her? Ja, jeg var det. Det var på en måte flaut å si det, men jeg kjenner meg jo så godt igjen, vet du. Ja. Sånn som jeg leste, så er det jo en jeg-person som på en måte, eller vi pendler mellom sånn som jeg-personen opplever seg selv, sånn som har fryktet at andre ser seg, og det som foregår inni av da. Og da kan jeg på en måte sette alene på sin egen 40-årsdag og samtidig begå et bestialsk mord, eller få huset fullt av venner fra hele livet, og få sitt pass påskrevet ganske kraftig. Ja. Ja, for det, vi bruker jo teaterspråket, som også er et magisk språk akkurat, som skriftspråk er det. Det er jo vakkert. Har du noen sånne grep som du kan fortelle om noe som du tenker sånn regimessig skal liksom bli? Ja. Jeg synes det å lete etter hvordan kan man være her og nå, i fantasien, i fortid og fremtid på samme tid. Nettopp. Hvordan gjør man det liksom? Og det artigste er jo å prøve å gå inn i rommet der man ikke vet, og så prøve å ta det derfra da. Så jeg har ikke noe fast plan for det, men fordi at jeg sitter og grever meg ned i teksten til Monica om dagen, vi begynner jo ikke prøve før i desember, så er det jo for eksempel det at vi har fire skuespillere og skal gestalte 22. Det er en herlig invitasjon til lek med teaterets virkemidler. Ja, vi gleder oss. Altså, men du, spørsmål, altså, du kaller boka for Mine venner, og ikke Mine veninner. Sånn, det har du et svar på. Hva vil du at det svaret skal være? Nei, en veninne er også en venn. Ja. Jeg tror jo det er noen spesifikke kvinneerfaringer i denne boka, men jeg har... Menn, jeg har hørt om menn som har lest boka og kjent seg ganske godt igjen i mange av de der, det som handler om transaksjoner og regnskap som er i ubalanse mellom hvem som skylder hvem hva. Og ja, sånn er det jo. Jeg tenker jo ikke så kynisk om alle vennskap jeg har selv, men det er en slags regnskap der. Og i denne boka så går ikke de helt opp. Jeg tror ikke de gjør det i virkeligheten heller. Men her går det jo, her er det det jeg holder på med da.